Da starter du med å finne frem de to delene som skal bli hele tightsen til slutt. De skal være speilvendt av hverandre, men vi starter først med den ene. Så da bretter jeg den dobbelt, sånn at jeg får rettsiden inn, og det er her det er beina som skal brettes sammen. De to delene som kan du si er like, mens overdelen der vil de ikke treffe helt likt sammen. Så det er beina vi skal sy først. Sømmen på innside bein. Den syr jeg med en overlockmaskin. Her kan du bruke en vanlig symaskin hvis ikke du har overlock. Bruk da å sy med først en zigzagsøm, og så en rett søm på innsiden. Jeg gjør akkurat det samme med den andre, og passer da på at delene blir speilvendt av hverandre, at de er motsatte, sånn at jeg får en høyre side og en venstre side. Så syr jeg den også sammen. Når det er gjort, så skal jeg sy de to beina sammen til å bli en et stykke, da blir en tights. Da vrenger jeg det ene beinet, og så putter jeg den som har rettsiden ut, den stapper jeg ned i den som ligger med vrangsiden ut, og så finner jeg kanten langs hele på begge to. De skal treffe hverandre, og så syr jeg hele kanten rundt, som binder da fra midt foran til midt bak. Pass på at de to sømmene i bunn, som blir midt under skrittet, at de treffer hverandre sånn at det blir et pent kryss mellom sømmene der. Her kan man velge å sette nåler hvis man ønsker det. Så vrenger jeg den ut sånn at vrangsiden kommer ut igjen, og så gjør jeg det som heter å overlocke delene. Det betyr egentlig at jeg bare syr med overlockmaskinen rundt de åpne klippekantene. Hvis man ikke har en overlockmaskin, så går det an å bruke den sømmen som heter overlocksøm på en vanlig symaskin. Eller man kan bruke zigzagsøm, eller man kan la det egentlig rett og slett helt være. For når man syr med jerseystoff, så rakner ikke det stoffet, så det er egentlig for å få en litt penere søm på vrangsida at jeg gjør det her. Jeg gjør det samme på beina som dere kan se. Når det er gjort, så skal jeg lage en løpekant oppe i rundt livet, sånn at vi kan tre inn en god strikk. Det er viktig for at tightsen skal sitte godt på barnet og ikke skli ned. Så jeg bretter ned til vrangsiden, sånn at jeg får da den nedbretten på vrangsiden av tightsen. Her bretter jeg så langt ned at jeg får plass til strikken. Sånn at hvis jeg hadde hatt en mye smalere strikk, så ville jeg ikke bretta så langt. Da måtte jeg kanskje klippt av litt av kanten oppe, for at tightsen ikke skulle rekke til langt over navlen. Så jeg tilpasser, sjekker at det blir plass til å tre en strikk inni, og så fester jeg først langs sømmene midt foran og midt bak, med et par nåler, så legger jeg det flatt, og fester et par nåler på hver side også, sånn at jeg vet at den løpegangen min blir akkurat der den skal være. Så det blir plass til å få strikken imellom overalt. Og da gjør jeg da det samme på den andre siden. Når det er gjort, så skal jeg sy, og jeg syr alltid fra rettsiden. Det som er veldig vesentlig her, er at du bruker en tvillingnål. Det kan du sette på alle symaskiner, og det gjør rett og slett at du får en elastisk søm som er holdbar. Det fungerer ikke hvis du bare bruker en vanlig rettsøm med en enkeltnål, for da vil den tråden ryke, i og med at dette er en tight som skal det være god stretch i. Jeg syr alltid fra rettsiden, og da legger jeg da buksa. Den er vrang, og så legger jeg den da med rettsiden inn i symaskinen. Det er den enkleste måten å sy på. Men problematikken er at du ikke ser hvor kanten din er, så du må kjenne med fingeren, og kjenne hele veien at du syr på nedbretten, sånn at du får en fin søm bak, og en fin søm foran. Jeg lar det stå åpent 3-4 cm fra å være helt rundt, for der skal jeg nå tre inn strikken min. Så her sånn, så ser du at det er en åpning på en 4-5 cm, som har plass til å tre strikken inn i. Jeg fester da en sikkerhetsnål på strikken,
Den gjør det mye lettere for meg å tre gjennom strikken i løpegangen. Så da er det egentlig bare å tre. Når jeg kommer helt rundt, så drar jeg den ut av det samme hullet. Så drar jeg litt ekstra godt, sånn at jeg får strekt ut, for den kan ikke være for stram heller, men den skal være så det rynker seg litt. Og så sjekker jeg ut, prøver jeg å tilpasse, rynker opp og tilpasser og ser om jeg har en cirka passe ring. Passer på at det ikke er en brett på strikken som jeg har fått her, da må jeg rette den ut før jeg går videre. Så sjekker jeg hullet, ok. Er det passe stort? Det vil jeg anta. Da setter jeg et merke med fingrene mine, bare holde med fingrene mine, så drar jeg strikken ut igjen, sånn at det blir lettere for meg å sy de sammen. Holder jeg på de to punktene via at jeg skal sy en søm, så legger jeg de flatt over hverandre og syr midt mellom fingrene mine. Når det er gjort, så klipper jeg av den strikken som blir til overs. Så er det bare å få strikken tilbake inn i løpegangen. Og da er det bare å trykke den inn og dra litt, sånn at den får jevna ut strikken med det andre. Når det ser greit ut, så syr jeg igjen det åpne hullet i sømmen på løpegangen. Til slutt så er det å lage en oppbrett på beina, og det gjør jeg på samme måte. Jeg bretter den opp til vrangsiden, passer på at sømmen ligger flatt og pent under. Her har jeg en oppbrett som er cirka et sted mellom 2-3 cm. Det kan man også velge hvor stor man skal ha den oppbretten, men jeg synes at det blir en fin oppbrett, og jeg har lagd denne tightsen med, den skal være ganske god og lang i beina fra før av. Jeg synes det er veldig deilig når barna kan vokse litt i klærne en lager, i stedet for at de vokser ut av det i løpet av 2 måneder. Så jeg gjør det samme. Legger den sånn at jeg får rett sida inn i symaskinen. Og så syr jeg rundt kanten. Kjenner hele tiden at jeg syr oppå der det er dobbelt lag, og at jeg ikke da syr ut i bare enkeltstoff på oversida. Syr hele veien rundt. Og fjerner tråder. Så gjør jeg det samme på det andre beinet. Til slutt så stryker jeg hele tightsen, så jeg får ut alle sømmer, og da er tightsen ferdig.